Velkommen. Vi skal i denne filmen se om vi kan finne ut den trigonometriske sammenhengen mellom summen av to vinkler og vinklene. Vi tar igjen utgangspunkt i ene sirkelen, og så lager vi oss en linje som går fra origo og så ut til et punkt P. Det har vi gjort mange ganger før. Så sier vi at vi har en vinkel V, som er da vinkelen mellom den positive delen av x-aksen og denne linja som går fra origo til P. Og så så vi i noen tidligere filmer at vi hadde ulike vinkler med samme trigonometriske verdi. Og blant annet hvis vi går rett ned fra punktet P, eller lager oss en linje som går fra origo ut til punkt Q, som har vinkelen minus V, altså den samme som vinkelen V, bare at vi går i negativ omløpsretning, da kan vi si noe om koordinatene til disse punktene her, fordi at andre koordinaten, eller y-verdien, om du vil, til punktet P, den kunne vi da lese av som sinus V. Og her har vi nesten det samme, bare at her beveger vi oss nedover langs y-aksen. Så her er y-verdien minus sinus til v. Kosinusverdien, den leser vi jo bare a på x-aksen. Så i begge disse tilfellene så er x-verdien kosinus v. Og det betyr at vi kan sette opp følgende sammenhenger. Kosinus til minus V, altså kosinus til den vinkelen her sånn, den er det samme som kosinus til V, og det ser vi. Samme kosinusverdi. Og tilsvarende så kan vi sette opp at sinus til minus V, det er det samme som minus sinus til V. Det ser vi her sånn. Sinus til minus V, det blir da minus sinus V. Da har vi et par sammenhenger som vi trenger, og nå skal jo vi finne et uttrykk for summen av vinklene. Da skal vi gjøre en liten ting til, og det er å si følgende. Det er at hvis vi har en vinkel U pluss en vinkel V, så kan vi faktisk skrive det som vinkel U minus minus V. Dette her er det samme. Det er et litt sånn matematisk triks, hvor vi da trekker fra den negative verdien. Men hvis du ser på fortegnet her, så er dette her egentlig bare U pluss V. Og hvorfor gjør vi dette? Jo, fordi vi har allerede funnet ut i filmen om differansen til vinkler, så jo vi at kosinus til U pluss, til U minus V, det kunne jo vi skrive som kosinus til U ganget kosinus til V pluss sinus til U ganget med sinus til V. Dette vet vi allerede. Det vi skal gjøre nå er å bruke disse sammenhengene vi har her til å komme fram til et uttrykk som vi hadde for differanse av vinkler, men nå en sammenheng for summen av vinkler. Så hvordan kan vi nå skrive om det her? Jo, vi ser nå at kosinus til U pluss V, det er det vi ønsker å finne. Det kan vi skrive om til kosinus til U minus V.
Og da ser vi at da har vi her sånn, så har vi et uttrykk som ligner veldig på uttrykket for differanse av vinkler. Og det skal vi jobbe videre med. Begynner jeg på en ny linje her. Fordi at cosinus til u minus minus v, da bare fyller vi inn her, og så setter vi inn for det vi har. Det må jo da være cosinus til u ganget cosinus til minus v. På den måten der. Og dette skulle plusses på sinus til u ganget sinus til minus v. Da stemmer jo det overens, for da er jo dette her det som var v-en i stad, så har vi da minus der sånn. Så her har vi egentlig bare substituert. Og hvis vi fortsetter å rydde litt opp her, så ser vi at cosinus u, den lar vi bare stå. Men cosinus til minus v, ja, den kan vi bare skrive som cosinus til v. Det er det samme. Så det er hyggelig. Og så ser vi her at sinus til u, den kan vi også bare la stå, pluss sinus til u, og så får vi minus, sinus til minus v, som vi kan skrive som minus sinus til v. Så her skal vi gange da med minus sinus til v. Slik, jeg tar med litt ekstra parentese, men sinus til minus v, det kan skrives som minus sinus til v. Og hvis vi rydder opp her da, så får vi faktisk et ganske ålreit uttrykk, og det er at cosinus til u ganget cosinus til v, så flytter jeg bare det minustegnet ut, det blir da minus sinus til u ganget sinus til v. Og dette her er da det samme som cosinus til u pluss v. Der har vi da vist at vi kan skrive opp den trigonometriske sammenhengen mellom summen av to vinkler. Det blir da det uttrykket her.